Og så kom sjefen bort på skrivebordet mitt, hoppet opp på bordet, og så bare satt han seg ned og så drept han. Han drept på skrivebordet. Hei! Tøffe toget! Jeg vil bare avsløre årsoppgaven vår for i fjor. Okay. Vi har 300 millioner i overskudd! Nå skal det legges! Kanskje vi får løs for å hylse oss? Ja, ok, vent! Derfor tenker jeg at dere skal få si litt om hva vi burde bruke penger på. Yes! Ok, Adrian, du pleier å være en fyr med god idé. Ja. Hva tenker du? Ja, for jeg tenkte det at CEDEX-tallene våre, de har vært litt lave i det siste. Og tenker, for hvis vi får de opp, så hjelper vi pendlerne. Hvis vi går tilbake til Skanton-systemet, sant? Som vi gjorde i 08, så tror jeg at pendlerhastigheten kan bli opp i 93. Hold på den tanken. Johan, du pleier jo å ha enda bedre ideer. Ja, hei. Hva du tenker? Jeg tenker jo at det mest åpenbare her er å sette ned litt billettpriser, spesielt for studenter. Fordi... Nå koster det jo nesten 400 kroner en vei fra Hamar til Oslo. Det er en tur på en time og et kvarte, liksom. Og hvis de får billige billetter igjen, så vil jo de kunne ta tog og åker, ikke? Hold på den takken. Jeg sier ikke det er en dårlig idé. Jeg sier bare at det kanskje finnes en som er litt bedre. Hva om vi bruker pengene på å farge alle togene? Bytt ut alle togene! Farge dem grønn! Og ikke en sånn kul grønn farge. Ikke sånn neongrønn. Nei. Sånn gusjegrønn, sånn spygrønn. Hæ? Kanskje vi heller bruker pengene på forsinkelsene? Og hjelpe med det, eller? Nei, det får komme i andre rekke. Altså, vi skal bli bedre på andre ting. Men jeg tenker sånn, hvis det vil motivere folk til å ta tog enda mer, hvis togene er kul og har en grønn farge. Men ikke bare det! De skal ikke bare få ny farge, de skal hete noe annet. For NSB, det er gammeldags. Når ble det oppfunnet før krigen? Jeg tenker at det er et navn med mye tradisjon og historie. Jo, men vet du hva som er litt bedre enn tradisjon og historie? Vi. Vyer. Og oversikt. Kommer fra det franske ordet for å se fremover eller noe sånt piss. Hør, det er allerede gjort, ok? Hæ? Vi har fått et dritdyrt selskap til å designe logoen, og det blir dritbra. Vi vant jo priser for design. Ja, men det kan alltid bli bedre. Det vet du, Adrian. Det kan alltid... Ja. There is always room for improvement. Men du sa spygrønn? Ja. Ok, ja. Altså, folk må motiveres til å ta toget, tenker jeg. Ellers kommer folk til å la være å ta toget. Jeg tror folk tar tog uansett. Jeg tror ikke de bryr seg om... Ok, hvem er sjefen her, egentlig? Det er deg, sjef. Å, det er meg, ja. Jeg vil gjerne ha jobben mer enn jeg har jobben. Tenk at alle sammen holdt kjeft. Ok, så kaller vi togene for vi, og de skal være spygrønn, og vi skal bytte ut alle togene, og bruke penger på det, ok? Fordi det var min idé, og de er veldig gode, og nå er jeg lei av at folk ikke hører på mine ideer, og tar seg til rette med det. Nå har kona mi gått fra meg, tatt alle barna, og bare stukket til faen vekk. Jeg trenger ikke at dere sitter her og maser om lønn, og at vi skal gjøre kundene fornøyd, og at dere pisser her! Vi skal ha penger, ok? Og om det kommer til å gjøre folk sur, det driter jeg i, ok? Kunden kommer til å ta tog uansett! Jeg gir blanke faen, ok? Vi skal grønne tog, og vi skal gjøre dem sur. For jeg vil ta ut mitt indre sinne på de uskyldige drittfolkene der ute, ok? Det er mitt selskap, vi gjør det på min måte, ok? Ja. Vi. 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 Vi.